Velkommen til Hvordan bli som Chartersvein. Og dette her er en serie med gjør det selv videoer. Og jeg opplevde braksuksess når jeg slapp første episoden for noen uker siden, så da kjører jeg med episode 2 allerede nå. Og mange der hjemme vet kanskje hvem Chartersvein er. Han er en stor idol for meg. Han likte meg. Jeg tror ikke på at det har vært en pandemi. Jeg tror bare det er noe rør, det er noe eliten har funnet på, bare for å fucke med oss vanlige folk, mann i gata. Så hvis man gjør som Chartersvein, så havner man i helvete, for da bidrar han ikke til det beste for menneskeheten. Og selvsagt, jeg vil faen havne i helvete, så nå skal jeg vise dere hvordan dere kan gjøre det samme. Da må dere først gå inn på, i stedet for å sjekke sånne medisinsk fakta, sånn, så må dere gå inn på YouTube, så må dere se masse videoer der, og bare se sånn covid-pandemic-fake, sånne ting da. Og da skjønner dere at det pandemigreiene som har vært med covid og korona er bare fake news. Hvis ikke dere har skjønt det, den delta-varianten av den koronaen kommer jo ikke før folk blir vaksinert. Så når man får vaksina, så får man delta. Og i tillegg så er det jo sånn at folk blir sterilisert, for de skal begrense befolkningen, det er alt for mye folk på jorda, og vi bruker ressursene. Så tar du en sånn vaksine, så kan du risikere å bli steril. Du kan også få en sånn der 5G-chips installert, så du kan følge med hvor du er, akkurat som en GPS. Og ikke nok med det, eliten, New World Order, de har en knapp som de kan trykke på når du blir 67 år og pensjoneres. Så slår de av den, og så slipper de å betale, så har du tjent på alle de skattene du har bidratt med, og så får ikke du den igjen helt annet. Så dette her er jo bare fake news, det er pandemigreiene, men for å havne skikkelig helvete, så kan man ikke bare se på YouTube-videoer. Da hadde jo alle som ser på at det havner helvete. Man må også gjøre ting da. Handling er kraft, som jeg sier. Så det man trenger da, er ett stykke munnbind. Så tar man litt tennvæske. Dette har jeg lært av Svein i trikset. Det fortelte man, vi gikk i 17. mai-tog i Oslo der, liksom. Han sa, gikk rett baken der, så han sa at det her er artig. Og jeg var med og brant munnbind der utenfor Stortinget. Så da, det må dere gjøre for å være sikker på å ha en helvete. For dette er jo ikke for menneskets beste helt tatt. Sånn. Så med tennvæske, som alltid en solke i 15 minutter. Så da venter vi 15 minutter, og så ser vi hvordan det blir. Nå har tennvæska solka i 15 minutter med munnbindet. Så nå er vi klar til stråltenningen. Her ser dere flammen i helvete som kommer opp av munnbindet her. Føles godt, det er deilig og det er symbolsk. Det er bare å... Jeg har brent både Koran og Bibelen og skolebøkene mine og mye, så hvorfor ikke munnbind? Så nå har dere fått et tips til hvordan bli som Chartersvein. Og han kommer like til meg til å havne i helvete. Så da kan vi dra på chartertur nede i helvete, jeg og Svein. Så det er bare å følge med fremover for flere episoder med Tom F. Dark og sånne gjør det selv videoer. Og dere kan lære tips og triks at dere kan gjøre et eget liv og komme til helvete. Før vi gjør oss med denne episoden, så kan jeg komme med noen innspill jeg fikk etter forrige episode. Og denne serien her legger jeg ut både på vanlig internett og jeg legger det ut på dark web. Og der har du noe som heter Darktube, som er det samme som YouTube, bare litt drøyere og med drøyere folk. Og der fikk jeg en kommentar på denne episoden, hvordan til med falsk gud, hvorfor jeg ikke viste hele ritualet. Og det var Shipman Øyvind, takk for tipset. For deg nå skal jeg vise hele ritualet. Jeg skjønte jo at jeg regner med at folk kanskje skjønte at det er sånn man gjør det, men her i hvert fall, jeg skal huske til senere at det skal bli enda mer detaljert neste gjør det selv video jeg har. Så før man til med falsk gud, så må man alltid vaske beina når jeg vasker venstrebeinet. Og da er det viktig i høyre handa, den rene handa, ta såpa der. Og så tar du dassbørsen i venstre, for det er den skittende handa. Og høyre handa, det er den jeg tar imot gavene fra julenissen med når han kommer på julaften, som er min gud da. Og mange synes at dette er kanskje litt rart å tilbe en falsk gud og ikke vaske beina. Så derfor skal jeg vise deg at det vi gjør, og det er bare det jeg viste ikke for i video. Så da tar man bare beinet og sprayer inn her sånn, med salva, og så på med rullinga. Så vasker man så godt man kan, ned her, sånn,
Og dette trikset lærte jeg av en kongang han kjenner som heter Homoar fra Gambia. Men han gjør også i dass, for alle som tilber en falsk gud vasker beina i dass. Men når han var i Gambia da, så bodde han jo sammen med bestemoren sin, bestefaren sin, tantene sine, onkeren sine, fetterne sine, alle sammen. Og det var en jævlig dritt når man spiste sånn der gambisk ertesuppe. Og han sto der, og de har bare sånn høl i veggen der, en høl i gulvet der, vet du, drit i. Når han sto der og skulle vaske beina sine, så kom bestemor da, etter den jævla gambiske ertesuppa, bare sprutet av beina hans. Men dette her, ja, så er det ikke å skylle slutt. Sånn. Og da er man klar til å gå på bønneteppet og tilbe en falsk gud. Og det er falsk gud, det er ikke en feil gud. Ifølge den ortodokse kristne, ortodokse kirke, så er det én gud, og alle andre er falske. Så det er ikke en feil gud. Det er mange også, fikk jeg en kommentar på. Men det er bare å følge med videre, og hvis du har noen sånne gjør-det-selv-videoer som idrer til gjør-det-selv-videoer med, jeg kan komme med og legge ut på Facebook for å lære tips og triks til vann i livet, som dere kan gjøre for havne i helvete, så skriv i kommentarfeltet. Ok, så ses vi snart igjen. Yes!